Jeg trengte litt ekstra inspirasjon, så vi tok oss en tur til Løvås gård i Sverige. Der var det jo veldig fint og fredelig og sånt, og jeg fikk mye tanker på, i forhold til manuset med å være der. Det er noe med det med å komme seg litt bort, så ser man plutselig livet litt annerledes. Og så tok jeg meg nå en tur med min DJI Mavic Air. Og fløy litt, og alt gikk nå egentlig som vanlig. Det var litt tåket, det var det. Men alt virket nå greit og fint. Jeg skulle også lære største jenta litt med hvordan man skulle fly drone og sånt. Og så fløy jeg vel kanskje litt lengre enn det jeg pleier, og det er jo ingen problem i det hele tatt. For det har jeg jo gjort mange ganger. Men det var vel noe med det at man skulle være lærer i hvordan å fly drone samtidig og sånt, så ble jeg litt stresset og sånt. Og jeg fant nå ut at jeg måtte nå ta og kjøre dronen tilbake. Og så tenkte jeg nå, ja, jeg kan jo bare trykke på home-knappen. Men plutselig så begynte den å gå nedover, og så tok jeg cancel, og så bare bang, så bare var den borte i vekk. Og da fikk jeg jo helt panikk. Nyttårsforsettet mitt for i år er takknemlighet og det å jobbe med boka mi Think and Grow Rich. Takknemlighet har jo en del med boka Think and Grow Rich å gjøre da. En ting er jo å lese takknemlighet. Ja, man skal være takknemlig og bla bla bla. Men når alt kommer til alt, så handler det jo om å få det i det ubevisste sinn. At det rett og slett ligger inne i ubevisstheten, det må være takknemlig. Og det ubevisste sinn, det funker på den måten at overlæringssystemet, at det må overlæres. Sånn som med å kjøre bil. For å lære deg å gire, så må du overlære, gire. Mange år må du gire og kjøre bil. Og til slutt så setter det sånn inn i ubevisstheten at hjernen trenger ikke å jobbe og tenke at å, nå skal jeg gjøre sånn og sånn, nå setter jeg den i andre, nå setter jeg den i tredje, fjerde, femte. Det går helt automatikk i det. Hei, Liliana. Hei, hei. Hei, Jan. Og for å få noe inn i det ubevisste, altså få takknemlighet inn i det ubevisste, så er det da også å repetere hver eneste dag. Altså begynne med å lære seg å si takk til folk. Alle som gjør den tjeneste, si tusen hjertelig tusen takk, eller tusen takk, eller takk skal du ha. Det kan til og med være en servitør som bare kommer og gir deg en kopp kaffe og et vinebrød. Takk skal du ha. Takknemlighet, det dreier seg egentlig om å leve i nuet og sette pris på det man har og nyte de godene man har. For vi mennesker, vi har en tendens til å ikke være fornøyd med det vi har. Det er hele tiden noe som kunne vært annerledes, noe som kunne vært bedre. Det å lære seg å være takknemlig og være fornøyd med det man har, virkelig får inn takknemlighet i det ubevisste sinn, og det blir en del av deg å være takknemlig til livet. Takknemlig til samboeren din, takknemlig til barna dine, takknemlig til vannet du drikker. Bare bruke ordet takk veldig ofte, tror jeg kan gjøre sånn at en person får et mye, mye bedre liv. Og derfor har jeg takknemlighet som mitt nyttårsforsett 2019.